President, helse og omsorg er et næringspolitisk satsingsområde for denne regjeringen. Slik det også kommer fram i langtidsplanen for forskning og høyere utdanning. Det har skjedd mye bra innen næringsutvikling på helse og omsorg de siste årene, og det er potensiale for mer. Før pinse kom en interessant rapport om verdiskapning i helsenæringen. Rapporten er utarbeidet av Menon Economics på vegne av en gruppe næringslivsaktører. Jeg vil berømme aktørene for initiativet. Dette er første gang vi ser en rapport som beskriver helsenæringen i tall. Tallene som presenteres i rapporten viser en næring med økt omsetning og betydelig eksport og forsknings- og utviklingsinnsats. Vi har etter hvert sett flere eksempler på selskaper som har gjort store fremskritt. Fotokur, Algeta, Nordic Nanovector og Ultimovax er noen eksempler. Utviklingen som disse selskapene står for bidrar til velferd og helse samtidig som de skaper verdier og lønnsomme arbeidsplasser, altså dobbelt gevinst. Regjeringen har høye ambisjoner for å utnytte potensialet for næringsutvikling enda bedre. I forbindelse med regjeringens handlingsplan for oppfølging av helse- og omsorg-21-strategien ble status og behov for virkemidler i hele verdikjeden, fra grunnforskning til innovasjon og næringsutvikling, gjennomgått av departementene. Nærings- og fiskeridepartementet koordinerer regjeringspolitikk for å legge til rette for innovasjon og næringsutvikling. President, min tilnærming til spørsmål i interpellasjonen innebærer for det første å legge til rette for næringsutvikling i sektoren, og for det andre å legge til rette for økt klinisk forskning i Norge. La meg starte med næringsutvikling. Regjeringen vil styrke et bredt og mangfoldig næringsliv og satse på innovasjonspolitiske tiltak med høy effekt. Vi ser det som offentligs rolle å legge til rette for forskning og innovasjon som kan gi grunnlag for nye og bedre helsetjenester og for næringsutvikling og nye lønnsomme arbeidsplasser. Departementet finansierer både grunnforskning og anvendt forskning som kan bidra til dette. For eksempel finansierer mitt departement helse- og omsorgsforskning både gjennom Forskningsrådet og helseregionene. Vi må ha et effektivt og sterk virkemiddelapparat som treffer, og det gjelder spesielt nå i den omstillingstiden som vi står inne i. Det er gledelig å se at prosjekter innen helse og omsorg når høyt opp i konkurransen om midlene i de ulike ordningene. Brukerstyrt innovasjonsarena BIA er Norges forskningsråds største program for næringslivet. Dette programmet skal bidra til størst mulig verdiskapning gjennom forskningsbasert innovasjon i bedrifter. BIA støtter forskningsprosjekter og står utgangspunkt i bedriftens egne strategier og utfordringer, uavhengig av område eller tema. Helse er nå den sektoren som har størst gjennomslag i BIA når biomedisin, medisinsk teknologi og velferdsteknologi slår sammen. I 2015 var 25% av innovasjonsprosjektene finansiert av BIA, og om lag 23% av bevilgningene innen helse og omsorg. Det forteller oss at det finnes sterke og konkurransedyktige miljøer i sektoren. Regjeringen styrker BIA-ordningen med 90 millioner kroner i 2014, 63 millioner kroner i 2015 og 120 millioner kroner i 2016, hvorav 50 av disse var en del av omstillingspakken. Og de andre virkemidlene i Forskningsrådet og Innovasjon Norge er styrket, blant annet SkatteFUNN og etablerertilskuddsordningen. En næring trenger et marked både hjemme og ute. Om lag 85% av helse- og omsorgsmarkedet i Norge er offentlig, Norge som gjør helse- og omsorgssektoren, den offentlige delen, til en stor innkjøper. Gjennom innovative anskaffelser kan sykehus og kommuner fremme næringsutvikling. Å fremme innovasjon gjennom offentlige anskaffelser vil si å finne bedre løsninger på virksomhetens oppgaver, ved å ta i bruk kjente varer og tjenester på nye områder, eller ved å utvikle nye produkter i samarbeid med industrien. Regjeringen har utarbeidet et nytt regelverk for offentlige anskaffelser. Hensikten er å tilby bedre tjenester til innbyggerne, men mer næringsutvikling og mer og bedre innovasjon gjennom offentlige anskaffelser. Innovasjon i offentlig anskaffelse er inkludert i den langsiktige satsingen på innovasjon i helse- og omsorgssektoren fra 2007 til 2017 mellom Helse- og omsorgsdepartementet og Nærings- og fiskeridepartementet.
De senere årene har Helse- og omsorgsdepartementet gitt helseregionene flere oppdrag innenfor innovative anskaffelser. Det skjedde senest i 2015, når helseregionene fikk i oppdrag å gjennomføre såkalte førkommersielle prosjekter. Dette er en metode som oppmuntrer til utvikling av produkter og tjenester i samarbeid med industrien, som vil dekke oppdragsgivers behov på bedre måter enn dagens løsninger. Som svar på oppdraget har Helse Sør-Øst engasjert seg som partner i Nasjonal leverandørutviklingsprogram. Regionen deltar i team innovative offentlige anskaffelser i regi av dette programmet. Det er også tatt initiativ overfor prosjektledelsen ved nytt sykehus i Drammen og ledelsen for Tønsberg-prosjektet. De satte i gang kartlegging av behov og dialog med potensielle leverandører. I tillegg har regionen arrangert inspirasjonsseminar for innkjøpsavdelingen i Sykehuspartner. Helse Sør-Øst har også deltatt som partner i et nordisk prosjekt om innovative anskaffelser, finansiert av Nordic Innovation. I år etableres en nasjonal innkjøpsfunksjon for sykehusene, som skal føre til bedre, rimeligere og mer effektive innkjøp i sykehusene. Utvikling av innovative innkjøp i helseforetakene kan forsterkes gjennom etableringen av denne innkjøpsfunksjonen. President, med legemiddelmeldingen har vi også fått en nasjonal legemiddelpolitikk der tilrettelegging for forskning og innovasjon er et av målene. Legemiddelmeldingen inneholder flere tiltak for å øke antallet og omfanget av kliniske studier i alle behandlingsmetoder. Økningen vil kunne gi flere pasienter tilgang til utprøvende behandling og danne grunnlaget for næringsutvikling i Norge. Representanten spør om det vil være aktuelt å øremerke midler til kliniske studier i helseforetakene. I over 10 år har departementet øremerket midler til kliniske forskning i helseforetakene gjennom en delvis resultatbasert tilskudd til forskning. Et sentralt tiltak i legemiddelmeldingen var å etablere et nytt program for klinisk behandlingsforskning i spesialisthelsetjenesten. Programmet skal bidra til forutsigbar finansiering av større nasjonale kliniske studier som svar på behov identifisert av pasient, tjeneste, beslutningstakere og av forskeren selv. Programmet er etablert, og det planlegges å utlyse nå 130 millioner kroner til høsten. Programmet vil åpne for industrisamarbeid, forutsatt at studiene møtekommer pasienten og tjenestens behov, og at studiene er forankret i helseforetakene. Gjennom det resultatbaserte tilskuddet til forskning i helseforetakene belønnes ulike sider ved forskningen, som for eksempel kvalitet, samarbeid på tvers av regionene, tildelingen fra nasjonale og internasjonale konkurransearenaer som EU, publisering og avlagte doktorgrader. For å stimulere til flere kliniske studier vil det bli vurdert om disse faktorene skal suppleres med en faktor for antall pasienter som deltar i kliniske studier. Det vil i tilfelle gi en omfordeling av det resultatbaserte tilskuddet. Forutsetningen er at det finnes gode data om pågående kliniske studier og deltakende pasienter. En slik database for kliniske intervensjonsstudier er under etablering. Det skal skje i regi av de regionale helseforetakene i samarbeid med forskningsinformasjonssystemet, Kristin, og de regionale etiske komiteene for helsefaglig og medisinsk forskning. Vi har etablert et nasjonal infrastruktur for å tilrettelegge for raskere og mer profesjonell gjennomføring av kliniske studier, kalt NorCRIN. Rådgivningskontoret Viril i Statens legemiddelverk bidrar også til dette formålet. Dette i tråd med tjenesten og industriens behov. Teknologioverføringskontorene, som er tilknyttet universitetssykehusene og universitetene, er sentrale aktører i bygget bro mellom forskning og fremtidens industri. Kontoren skal blant annet administrere og følge opp kliniske studier og administrere forskningsfond. Regjeringen har lagt til rette for at utenlandske investorer som ønsker å etablere virksomhet i Norge får veiledning og informasjon gjennom Invest in Norway, som ble etablert i 2013 under Innovasjon Norge. Det finnes flere sterke næringsklynger innen helse og omsorg, og ligger godt til rette for å trekke til seg også utenlandske forskningsmiljøer og investeringer, blant annet innen kliniske studier. President, rapporten om verdiskapning i helsenæringen stiller spørsmålet om vi ser et taktskifte i helseindustrien. Mye tyder på det i rapporten, og regjeringen ønsker å bidra til et sånt taktskifte ved å legge til rette for forskning, kliniske studier og vekst i en næring som vil spille en viktig rolle i å både løse fremtidige utfordringer i helse og omsorg, men ikke minst også bidra til nye, lønnsomme
arbeidsplasser i Norge som bidrar til inntekter på statsbudsjettet, og ikke bare arbeidsplasser som bidrar til utgifter på statsbudsjettet.